Hei! Er du eventyrlysten og glad i idrett? Prøv deg som idrettsfrivillig da vel! Vi søker deg som er mellom 20 og 28 år. Idrettens fredskorps gir deg en unik mulighet til å jobbe med idrettsutvikling. Og gjennom et år som idrettsfrivillig får du økt kompetanse, du får større kulturforståelse, og ikke minst får du et sett med vanvittig rå opplevelser du tar med deg resten av livet. Tør du la en slik sjanse gå fra deg? Det hadde ikke jeg gjort. Hopp i det, og søk Idrettens Fredskorps.